Portugane var kada integrasjoni. Denne? Ja. Er veldig realistisk og... Evrasti ekel ser gujian arujane ja juanan chawaye. Abdullah ja ish sa za sali il Portugane tkhabite da gu behter juan waren vir. Vazir e chande 10 million kron belavkirje projeje ngu alikari integrasjoni diken. Til nettopp slike prosjekt som skal hjelpe til med integrering. Ja, bibliotek. Portugane var kevia juvaki diden. Augustina zanestie dide hamuan. Og gellek juanen gu am dikaren bidin bin nastan, numuneen basen, gu juvak dikare jfd bigre. Som samfunnet kommer til å ha god nytte av videre også. Pertukhana dækmania tøyen bemerjen juanan hatie khamlandin. Abdullah Jarupandia på pæsane væren vir. Det var faktisk en del som kom. Gelle katen gava gommend behen vedana havine de kardikir. Lushuna guherren derve av haten vir, bog hundene angelser kompjuterebin. Det er ikke sånn at vi kan fikse fattigdom med biblioteket. Emdekaren negaren fakirtie be Pertukhane tjæresabikin. Og vi er den hamoen, betalbet litt en gommer av hva de hadde til gamen. Og på kjent er den bandur ikke det er tilbake. Og ikke minst hvor du har en flerkulturell bakgrunn, det vil gi effekt for samfunnet på sikt. Det må gå kar bedre på den joanen enn du kan bedre lese navråkes i bjergen. Kunne vært flere PC-er? Jeg vil kjøre på den boen bedre computeren, og det er en måte til å utstille noen PlayStation.